Nordtug, 50 kilometer gold and 30 kilometer gold and a really good world championships. And of course, as I said, winner in Cusamo, fourth in Peterstollen, should be a major player to Dario Cologna, of course, last season in the overall World Cup. So Nordtug, now you can see there, that's 24 second in the clubhouse. Häkkinen, Magnus Dahlen, thought he might have a good race today, looks as if he's going to do that. Peter Nordtug already passed the time of Matti Häkkinen by, what is that, 16 seconds going on. Peter Nordtug, so the World Cup leader, not one of his better days here. Så fortjent, han har 7 pallplasser, ingen seire. Petter ikke langt unna han heller. Øystein som sliter mest av de norske nå. En Strandvall, han har gode ski, han veldig bra i lettpartiet her nå. To krevende svinger igjen. Så vil Petukov forbi, men Jon Christian Dahl går først inn i siste sving. Han presser Petukov inn foran Petukov, strålende taktisk gåing av Jon Christian Dahl. Frelseren fra nord mot Petukov. Bare Petukov også her. Men Petukov nummer 2 inn på oppløpet. Det blir vel Jon Christian Dahl eller Petukov. Ja, Nordtug gir seg ikke han heller. Og kommer ute til venstre. Petukov, han slukner. Det Dahl som har kontroll på det. Blir det Dahl eller Nordtug? Det blir jevnt. Det blir Jon Christian Dahl som tar sin. Famous victory for the USA. Petter Nordtug. If he's there with 100 meters to go, he's going to be hard to catch. Final, it is conserve energy over the first two-thirds of the race. Keep yourself in contention, but conserve your energy. A furious start from Petter Nordtug in the yellow. Jesper Modin alongside him is just cruising nicely. He knows where he wants to go, right behind Petter Nordtug. Good move. Urgency. Nordtug is trying to find his way through, but he's in the deep snow on the right, and surely he's not going to be able to get past. Toby Angerer blocking the path. Modin trying to get up in about 6 strides less than anyone else, and he does exactly that. And the Swede goes to the front, and now everyone else will respond if they want the victory here. Dario Cologna struggling. He's let a gap of some 5-6 meters open up. An American victory looking less likely with Andrew Newell back in 5th place. And Modin now finds himself trailing Petter Nordtug, who's going to double pole his way to the top of this climb as they approach the finishing straight now. 3:51. Ble med 2 i Trondheim i fjor, da var det Wigen Hattestad som vant. Nå har Petter Nordtug mulighet til å ta sin første sprintseier i klassisk. Ja. Og det ser da utrolig lovende ut. Ingen slår Petter Nordtug på et oppløp. Skøyting klassisk sprint, Allround. Han vinner uansett. Petter Nordtug tar det hjem, sin 6. verdenscupseier. Og bryter nye barriere hver eneste dag, Petter Nordtug, og siste ord ikke sagt der i forhold til OL-sprinten for Petter sin del heller. Nå kan vi ha på å si at han kvalifisert, det ingen tvil om. Ola Wigen Hattestad vunnet, Cosamo og Petter Nordtug har vunnet her. De to går OL-sprinten hvis de vil, hvis man følger kriterier. Petter Nordtug nå nærmer oppløpet seg. Nå det inn i denne springbakken opp på brua. Nok en gang så det Petter Nordtug Norge må stole på. Lekov kjører det han har, Vilexander kjører det han har, men Petter Nordtug, han følger dem. Han følger dem i denne bratteste. Nå Petter Nordtug framme i tet. Der har han ikke vært på 29,8 kilometer, men han der når det viktigst. Og nå slaker ut nedover, nå får han brukt stakekompetansen. 50 meter igjen, Petter Nordtug tar dette som han vil igjen. Nå vinner han også en masse spurt i klassisk. Det blir slovensk dobbelt for Petter Nordtug denne helgen. Jeg skal ringe mutteren nå i kveld eller i morgen og få til å kjøpe inn jeg trenger. Så
Jeg har ikke tida, jeg får helt syre av hvis jeg må på et kjøpesenter.